Jeg heter Gunnhild Botholsen, og jeg jobber på Sunnaas sykehus som erfaringskonsulent. Jeg var selv pasient her etter en terrengsykkelulykke i 2008. Arbeidsoppgavene mine her på Sunnaas, det ganske varierte. Jeg driver blant annet med en del undervisning, både for nyskadepasienter, for deres pårørende, for nyansatte her på sykehuset, men jeg også ute og underviser for eksempel for medisinstudenter og ergoterapistudenter på høyskole og universiteter. Jeg har også en del faste grupper her på Sunnaas. Jeg ble blant annet med på lunsjgrupper, og så har jeg rullestolteknikk sammen med fysioterapeuter og ergoterapeuter. Jeg blir også tilkalt for eksempel av ergoterapeuter hvis de skal ha påkledningstrening med en pasient. Da kan jeg være med inn på pasientens rom og vise teknikker for hvordan man for eksempel drar på seg en bukse når man sitter i rullestol. Og det mye lettere for meg, som selv har skade, å si at det her går, kom igjen, du får det til. Jeg har mye mer større kredibilitet da, enn for eksempel sykepleieren eller ergoterapeuten som prøver å si det samme. Men kanskje det aller viktigste jeg gjør her på Sunnaas, det å bare være tilgjengelig for pasientene. Jeg setter meg ofte bare i kantina, tar en kaffekopp, og da tar det ikke lang tid, så kommer det pasient bort som vil prate. Og så blir praten naturlig. Det da vi liksom får de fine pratene om det å leve med skade. Da kan for eksempel pasienten lure på hva jeg gjorde i helga, så kan jeg si, nei, jeg var en tur i London. Og så sier han, åh, hvordan flyr du med rullestol? Hva gjør du da? Og så får vi en fin samtale om det å leve med skade, og hva slags praktiske ting i hverdagen man trenger å kunne. Jeg har som sagt tidligere også vært pasient, og jeg husker jo selv hvor viktig jeg synes det var at det var erfaringskonsulenter til stede, som jeg kunne snakke med, som kunne dele av sin erfaring. Men kanskje det aller viktigste erfaringskonsulentene var for meg, det var at de var bærer av et håp. Et håp om at livet gikk videre, at man kan ha livskvalitet, god livskvalitet, selv om man sitter i rullestol.